God dag. Da er vi kommet til øving ni, og vi skal se på funksjoner. Første gang vi begynner å snakke om funksjoner. Veldig spennende. La oss se hva det er for noe. Vi har gitt en funksjon fav x lik x i annen pluss én. Hva er forskjellen på for dette her, fra det vi har gjort tidligere? x i pluss 1. Ja, det er jo Det er jo noe sånt. Ja, den kjenner vi jo igjen. Vi skrev den som Y er lik X i annen ja, pluss én, skrev vi den som. Husker dere det? Ja, hva er forskjellen nå, da? Kun notasjonen er forskjellig her. Vi bytter ut Y-en med F. Vi prøver å si noe til dere. Vi prøver å si det at denne grafen her representerer en funksjon. Og det betyr at for hver x så finnes det én og bare én y. Ta det punktet her, x. Hvilket tilsvarende punkt har vi på grafen? Der. Det er da F av X. Den har vi nå før kalt Y, men nå skal vi kalle den for Fax. Hva er det vi oppnår med det? Vi sier noe, vi sier noe i hvilken variabel vi har avhengighet på. X-variabelen. Så når vi skrev Y her nå, så står det ikke helt eksplisitt hva er det Y er avhengig av. Da må du se resten av uttrykket. F av X. Er dermed en rikere notasjon, og den sier litt mer. Nemlig at for 1x så har du én og bare én funksjonsverdi, fax. Vel, finnes det objekter i planen som ikke funksjoner? La oss se. Hvis vi tegner opp den sirkelen her. Wow! Det var litt av en sirkel. Så jeg tegner opp en sirkel. Prøver å tegne opp en litt bedre sirkel. Der, ja, ja. En god sirkel. Så husker vi at den her Hvis dette er radiusen, så husker vi at Y av X Det er da Y-en pluss X i annen er lik Dette er da ligninga for den eh, sirkelen her. Sirkelen. Kan vi nå bytte ut y med f av x og si at dette er en funksjon? Vel, er det en funksjon? La oss, legge, la oss sjekke. Her har vi en gitt x-verdi. Hvilke funksjonsverdier har vi? Hvilke tilsvarende y-verdier har vi? Jo, vi har den her. Ikke sant? Det punktet der. Men vi har også det punktet her. Så for en sirkel så har vi to punkter for hver X-verdi, bortsett fra de helt ute i kantene. Da er det ikke en funksjon lenger. En funksjon har nødt til å ha én og bare én tilsvarende Y-verdi. Så er dette uttrykket her Definerer ingen funksjon for oss. Og Det er forskjellen mellom det vi har gjort tidligere, nemlig de algebraiske uttrykkene, og de funksjonene vi skal se på nå. Så anta at vi har funksjon funksjonen xian pluss 1. Regne ut, ut funksjonsverdiene. Vi skal bli vant til å se f av null. Ja, Det er jo den verdien hvor x er lik 0. Da. Så hvis vi har her Så er dette her f av x lik x i annet pluss 1. Og nå til at nå skriver ikke y lenger. Vi har y her. Det er y-aksen. Sånn er det alltid. Men punktene på den grafen der beskrives som f av x fordi det er en funksjon. Fordi for bare én x så har vi én y-verdi. Det punktet der, det er den. Minus én, det punktet der, det er den. Det punktet der, det er den. Og kvadratrota av to, ja, den ligger her en plass. Det er den. Og dere skal regne dem ut ved hvordan gjøre klærne rett inn i formelen. F av null. Null i annet pluss én Ja Én. Sånn fortsatte dere. Nå gjør vi det litt vanskeligere for dere å skrive opp noen ligninger. Dette her er tre ligninger hvor dere nå bare setter rett inn for funksjonsverdiene. For eksempel f av x er lik f av minus x. Ja, da må vi skrive. F av x da, så vi starter f av x er lik minus, like minus x. Hva gjør vi? Jo, vi setter inn for f. f av x er lik x i annen pluss 1. Så vi setter inn x i annen pluss 1 er lik Ja, det er minus x, så det blir minus x i annen pluss 1. Men minus x i annen, det er Minus, gange minus x ganger minus x, det er pluss x. så det blir x i annen. Så Vi får altså x i annen pluss 1 er lik x i annen pluss 1. Hvilke verdier oppfyller den ligninga der? Alle, alle x-verdier. Så med andre ord Vi sjekker om funksjonen er symmetrisk om X-aksen og det er en. Om Y-aksen, beklager. Tilsvarende skal dere sette opp ligningene for de to her har vi en liten repetisjon fra forrige gang. Vi skal sette opp fortenktsfremmer. Og vi skal løse ulikhetene. Hvorfor gjør vi det? Det ja, kommer an på oppgaven videre her. Skal vi se. Anta, vi har gitt en, sånn grav, en funksjon som dette her. Og nå sier de funksjon. Hvorfor det? Kun en x-verdi for hver y-verdi. Dette er en funksjon. Legg merke til at vi kjenner ikke funksjonen. Det står bare fx. Så Vi skal finne kvalitative egenskaper med denne funksjonen. Her. Ikke tallmessige egenskaper. Først så skal vi lese av på grafen visse verdier. Så Her er minus fire. Der er minus fem. Det punktet der, det er oppgave i. Sorry Minus tre. Er der. Det punktet der Det var i-i. Les av. Fortsett slik. Les rett av på grafen. Hensikten her er å venne seg til f-av-x-begrepet. Så kommer vi til to begrep. Det er det vi kaller for definisjonsmengden, Det er de lovlige X-verdiene. Hvilke X-verdier tillater vi, og hvilke x-verdier tillater vi ikke? Mens verdimengden er da de mulige Y-verdiene vi har. Så Hvis vi ser på grafen Så her ser vi. Det er Df, definisjonsområdet. Det er de verdiene funksjonen er definert for. mulige Y-verdiene, det er Her. Og den kaller vi V av F. Verdi av funksjon F. Så dere, det overlates til dere å faktisk lese opp på grafen. Nå. Selvfølgelig kommer lineære funksjoner opp igjen. Vi skrev dette som Y er lik AX pluss B. Nå skriver vi det bare som F av X er lik AX pluss B. Så før Y av X. Y er lik AX pluss B. Nå skriver vi F av X er lik AX pluss B. Vi sier noe mer. Vi sier nemlig at ei linje det er også er en funksjon. Det har ikke to eller flere y-verdier for hver x-verdi. Hva var a for noe, og hva var b for noe? A.: stigning. B.: nullpunkt. Nullpunkt på y-grafen. Byaksen. Så dette er stigningstall. Og dette er skjæring Y-akse. Ikke glem de to tolkningene der. Ekstremt viktig å prente inn. Lag verditabell og plott funksjonen i intervallet minus 3 til 5. Så hva vi skal vi gjøre? Vi sier det at her er minus 3 Her er minus 3, og her er 5. Og vi skal tegne den linja her, minus 2 x pluss 5, inn i det intervallet der for det er der definisjonsmengden er. Så Df er lik minus 3-5. Hvordan finner vi den? Jo, vi ser at skjæringa på Y-aksen er 5. Så vi er oppi her en plass. Og så synker den med to steg ned for hver gang vi går ett steg bort. Så hvis vi går ett steg bort, så går vi to steg ned. Og Nå skal vi tegne den linja så langt, men ikke lenger enn fra minus 3 til 5 på X-aksen. For det er definisjonsmengden vår. Videre skal dere regne ut dette stigningstallet. Nå uh, brukte vi det Vi vet jo at stigningstallet er 2, minus 2. Hvis vi skal regne det ut, så må vi ta to punkter på, på funksjonen. Altså vi, Stigningstall A er lik F av X1 Nei, 2, da. Minus F av X2 Nei. En til. Det er altså F av X2 minus F av X1 delt på X2 minus X1. Så velg to, to punkter bare på grafen. To punkter. Det er da X1 komma F av X1. Og så er det X2 komma F av X2. Da kan vi regne ut stigningstallet ved hjelp av den formelen der. Igjen kommer spørsmålet hvor I hvilket punkt skjærer F uh, funksjonen Y-aksen? Det vet vi. Det er B, så det er bare å lese rett av. Så kommer spørsmålet i hvilket punkt skjærer F av X aksen Jo, hvis vi er på X-aksen, så må det være Y lik 0. Så hvis vi er der, skal vi finne Da ser vi at i de punktet der så y lik null. Husk at Y er Y-aksen, og X her går der. Så Vi er jo her, så det må være null. Da får vi en ligning, nemlig F av X lik null. Løs den, så finner du nullpunktet på X-aksen. Så vi har ett- og topunktsformlene, gitt to punkter i planen. Så kan vi alltid bestemme linja mellom dem. Det er sånn ei linje er definert i geometrien. I geometrien sier vi det at ei linje det er, det er det korteste vei fra to mellom to punkter. Og det vet vi er ei rett linje. Så har jeg to punkter. x1 Y1 og X2, U2 Så kan jeg alltid finne linjer mellom dem som går gjennom de to punktene. Så topunktsformel er veldig viktig å kunne. Den sier at linjer er gitt sånn som dette. Ta to punkter. Y2 minus Y1. Dette her er jo da stigningstallet, sånn som vi skrev i forrige gang. Men så skal vi da gange med X, som er variabelen vår. Husk at alt som har én indeks her, de er, det er kjente tall. Minus X1 pluss Y1. Sånn. Dette er topunktsformel en rett linje som går gjennom to gytepunkter. Dette er en veldig viktig, viktig formel. Denne må dere jobbe med. Igjen lag en verditabell og plott opp linjene, men under forutsetning at definisjonsområdet er minus fire til seks. Så Df, DF er lik minus fire og, sex, og Det samme gjelder for den andre linja, for det er to linjer dere skal tegne opp her. Finn så skjæringspunktene mellom grafene. Både grafisk ved å lese av og analytisk ved å sette dem lik hverandre. Gir de to tilnærmet samme svar? Ja, helst. Det kjenner vi jo fra Øvinger, geometri og det å løse ligninger er en av samme ting. Da har vi kommet til gruppeoppgaver, og denne gruppeoppgaven skal handle om olje! Ja, olje er viktig i Norge, så det er ikke så unaturlig at den får en høy plass i Matt 100. Så Det handler om oljefunn. Så anta at vi har funnet litt olje. Vi har lyst til å estimere både kostnader og gevinster inni et slikt oljefunn. Der, ja. Så anta at kostnaden, og vi vet at kostnaden kan være ganske høy men så lenge oljeprisen er OK, så er kostnadene lavere enn inntektene. Men anta at vi har et uttrykk for kostnaden gitt antall millioner oljefat vi kommer til å utvinne fra denne oljefunnet. Så vi har x. En veldig viktig setning der. Den ukjente, eller funksjonen vår, som vi kan kalle det, er antall millioner fat vi kan trekke ut fra dette oljefunnet. Selvfølgelig estimerer vi det. Men vi ønsker å ha en sammenheng. Hvis vi f.eks. utvinner tre millioner fat Hva kommer det til å koste oss? Det er viktig. For hvis kosten overgår inntektene, ja Da begynner vi å slite. Så her har vi KX, som er da en kost, kosten... Som funksjon av x. Og den er x i a pluss 50 x pluss, pluss 400. OK Ja, er ikke det en andregradsfunksjon? Ser ikke de sånn som dette ut? Siden x i a-en er positiv Du vet ikke helt hvor den... Uh, hvor den uh, skjære skjær X-aksen, men Antar at den ser sånn ut. Så dette er K av X, og dette er X. En parabel. Hvordan kan kostnadene være sånn? Legg merke til en annen ting. Du har ikke negativ olje. Oi! Den var jo Så det er nok å Svarteste. Det er nok å, å tegne opp den positive kvadranten, da jeg gjør det på nytt igjen. Så Sånn. Kx. Ax. Ja, det som er vi har ikke negativt antall millioner oljefat. Så den er, ikke, den er ikke definert for mer enn Den er ikke definert for negative olje-X-verdier. Så går den helt fram til 45. Så definisjonsmengden, det er DK, da Er lik 0 til 45. Det betyr med andre ord at mer enn 45 millioner oljefat klarer vi ikke å Gå ut fra det oljefunnet. Men hvordan kan kostnadene være sånn som dette? Hvorfor er det sånn at hvis vi produserer lite, så er kosten høy? Hvordan kan det være? Jo mer vi produserer, jo kostbarere blir det. Og Så er det, finnes det et punkt her da, hvor kostnaden er, er minst. ser, Han er over X-aksen. Hvis vi setter uh, X lik uh, positiv, så vil X er alltid være positiv. Så den, sånn her, da. så den er alltid større enn uh, en null, da. Så en eller annen kost kommer, da. Uh, men Hvorfor er det sånn at kostnadene kan ha et sånt en sånn uh, sammenheng. Det kalles gjerne 'economy of scale'. Um, det er sånn at Hvis du produserer ti stykk, så kommer fastkostnadene inn. Du har høye fastkostnader, og du produserer lite. Da, da blir det en høy kost per utvinna oljefat. Uh, Men dersom du, dersom du produserer veldig mye, så kommer det vi kaller for 'economy of scale' inn. i den at hvis du produserer 20 millioner, så koster det La oss si 1 milliard. Men produserer du dobbelt så mye, så koster det ikke 2 milliarder. Det koster enda mer. Fordi at du er nødt til å ta i bruk ekstra eh, kapasitet for å få ut 40 millioner i stedet for 2 millioner. Så dette her er logistikk folkens, og økonomi. Eh, men en slik, slik kostnadsprofil er ikke helt borte i natta. Vel, når vi har kostnaden, så trenger vi også inntektene. Så når vi vet hvor mye vi utvinner, så vet vi hvor mye vi selger. Og da trenger vi Norges viktigste indeks, oljeprisen. Dette her skjedde nettopp, tre-fire dager, tre, dager siden. Oljeprisen falt. Det er dyrt for Norge. Jeg får håpe at den går opp igjen, da. Trump, han gjør hva han vil. Så her har vi at oljeprisen, den har vi følt. Så den falt nå, da. 2,3 til 60,3 dollar. I vårt case så gjør vi det enkelt. Vi antar at prisen er 100 dollar per oljefat. Vi er litt optimistisk. Så vi tar antall x vi produserer, og ganger med oljeprisen 100. Så får vi inntektene våre. Yes. Så vi vil regne ut for tjenesten, FAX, og den er jo da inntekt. Minus kostnad. Inntekt og kostnad. Så Da er det bare å sette inn for de to uttrykkene, og så skal vi da vise at den fortjenesten er gitt ved den funksjonen der. Så. Dette var 100 x. ikke sant? Så må vi trekke fra det der. da. Hva var det igjen? Må vi kikke? Vi skal ikke gå rundt og huske alt. X i an pluss 50 x pluss 400. Så var det, husk at det står minus foran. Så det blir minus x i an pluss 50 x pluss 100. 400. Sånn. Så må dere regne ut dette her. Og så må dere komme fram til det uttrykket dere skal komme fram til, nemlig det Og Den funksjonen den ser sånn ut. Så inntekten, eller profitten, da, fortjenesten som funksjon av antall utvidede oljefat, har en sånn kurve. Hmm. Så her ligger fortjenesten i forhold til antall oljefat du produserer. Fra 0 til 45. Da er spørsmålet Hvor grafen her ville du ha vært? Her? Det er ikke så farlig. Du tapte nå bare 100 millioner eller noe sånt. <laughs> no big deal. No biggie. Eller vil du være her? Ja, ah, ja. Jeg tjente jo 50 millioner der, da. Eller milliarder. Da. Jeg er ikke helt sikker på enheten her, men den kan være stor. Så ja. Hvor ville du vært hen? Jeg vet i hvert fall hvor jeg ville vært hen. Her. For her tjener jeg det maksimale av det jeg har mulighet til. På toppunktet. Maksimal fortjeneste. Og denne Gruppeoppgaven handler om å finne det punktet. Og Vi skal som alltid gjøre dette her på to måter. Først leser vi av. Ja, Det er jo enkelt. Det er jo Bare å plotte inn i Gebra og lese av Helgera. Kan du bare lese av her Helgra. Så hvorfor trenger vi å regne på det? Jo, ja, for det skal vi også gjøre. Vi skal regne på det. Vi skal også regne oss fram til eh, toppunktet. Men hvorfor er det viktig å kunne regne oss fram til toppunktet når vi kan bare lese det av? Ja, Det har jeg svart på før, så det skal dere vite. Men, dette her er bare én variabel. Men tror dere at virkeligheten er bare avhengig av én variabel? Den er avhengig av mange variabler. Og da, når vi kommer opp i ti dimensjoner, eller hundre dimensjoner, da er det ikke så lett å finne toppunktet ved å lese opp grafen. For den grafen er rar. Men regning, den leder oss fram likevel. Så det er veldig viktig å kunne være i stand til å finne toppunkt på funksjoner ved hjelp av regning. Men vi begynner enkelt. Vi bare leser av her. Ja Først skal vi regne ut for hvilke verdier av X har nullfortjeneste. Ja, det er jo enkelt. Det er de to punktene der. Det er å da sette opp. Og da må vi løse ligninga. F av X er lik 0. Da går det opp i opp. Vinninga går opp i spinninga. Så det blir minus X. i Ja, pluss 50 X. Minus 400 er lik 0. Så er det Kuznigranskauen. Skal vi løse sånn ligning, da? Ja, nå begynner vi å forvente at dere kan den ordlyden her. Si A! Det skal holde. Da finner vi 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 hvilke verdier går opp i spinninga. Så hvis vi sjekker på grafen og leser av, så ser vi det at toppunktet er ved 25 millioner oljefat. Så Vi skal regne ut den maksimale fortjenesten til skjell. Det er jo da det punktet her vi kunne ha lest av, men det vi ønsker, er at vi regner ut siden vi har funksjonen. Sett bare 25 inn og regn ut. Rett inn i funksjonen og regn ut med kalkis. Men nå leste vi av den verdien her. Det er den som er vanskelig å finne. Sant? Det, er den oss. det er den som er gullet her. Hvor mange oljefat skal vi utvinne? Svaret er 25. Kan vi finne ut det tallet ved regning? Det er mer komplisert. Nå har vi bare lest apografen, og så har vi regna ut funksjonsverdien. Så nå kommer siste del av gruppeoppgaven, som handler om å regne ut toppunktet. For å finne ut toppunktet så må vi ha et nytt begrep. Og dette begrepet her er superviktig. Så nå er det best å, å følge godt med. Hele kapittel fire handler om dette her. Altså neste uke og neste uke. Så to uker fram i tid vil grunnlaget som vi snakker om her, vil være tema for de to neste ukene. Så dette er viktig. Vi skal starte med et begrep som heter tangent. Hva er en tangent for noe? En tangent er noe som tangerer grafen. Men hva er det som skal tangere grafen? Jo, ei linje. Det ei linje. Hvis vi står i det punktet her nå Så vil tangenten i det punktet her være akkurat den linja som akkurat treffer det punktet. Hvorfor vil vi ha den? Jo, fordi den viser stigninga i det punktet. Den her viser hvilken retning, hvor bratt det er. Akkurat på det punktet her, så viser den at her er det bratt. Hva betyr det? Jo, for hver økte antall millionfat her, så vil den fortelle vår økninga i profitt. Skjønner? Jeg? Så den tangenten her er helt vesentlig. Den forteller oss hvor fort profitten øker dersom vi endrer antall utvida oljefat. Så spørsmålet er hvor, Hvordan finner vi den her? Jeg vil gjerne ha den linja. Jeg vil ha, jeg vil ha funksjonsuttrykket for den. Vi kaller den for T av X. Den må finnes når X er her. Skjønner? Ok. Så hvordan finner vi den? Vel, da må vi Da må vi introdusere Sekanten, som er the next best thing. Sekanten er å ta to vilkårlige punkter på grafen, så legg merke til at de er med på grafen. Og regn ut linjer som går mellom dem. Det kalles sekanten. Hvorfor sekanten er viktig, kommer vi selvfølgelig snart til. Så vis først nå. At vi kan regne ut ligninga for den sekanten her. Jo, det kan vi. Topunktsformelen. Vi har to punkter på grafen. Da kan vi alltid regne linja mellom de to punktene. Så her skal vi bruke topunktsformel. Ok Så f av x Så det vi må gjøre, er at vi kan vi har to punkter, X1 og X2, så det vi må gjøre, er at vi må ha G av X. Og da husker vi at det var F av X2, da. Minus F av X1, minus der. X2 minus X1. X minus X1 pluss Y1. Sett rett inn, men husk nå at funksjonen F er gitt. Det er det uttrykket der. Så du må sette inn funksjonen her. Hvis du gjør det, og bruker litt algebra, så kan dere vise at den tangenten er gitt ved dette uttrykket her. Og Legg merke til at alt som har indeks her, X1, X2 og sånn, og Y1, det er tall vi kjenner. Det er kun X her som er variabelen. Så Det betyr med andre ord at vi har funnet denne her. Vi har regna ut uttrykket for den. Ja, det er ikke det samme som tangenten Det er tangenten vi er ute etter. Men vi kan gjøre en lur ting. Vi husker at her sto det X2Y2. Hva kan vi gjøre? Jo, Hvis vi tar nå og holder fast i det punktet her vi holder fast her. Så lar vi det punktet der gå langs grafen til det punktet vi holder fast i. Hva skjer? Jo, dere ser det at den tangenten her Nei, den sekanten. Beklager. Den, den lillaaktige sekanten der. Den går over til å bli tangenten i det punktet. Jo nærmere vi går det punktet, jo mer og mer blir det lik tangenten. Så vi, Det vi skal gjøre, er at vi skal la X2, Y2 bli X1, Y1. Så Vi skal ta det vi kaller for grenseverdien når, x, når X2 og Y2 går mot punktet X1 og Y1. Det er en grenseverdi. Og Den grenseverdien blir viktig For da kan vi regne ut tangenten her. Og legg merke til altså, Jeg kan skrive opp tangenten så den er sebar. Fordi at det var grønt og gyselig. Minus 2 x1 pluss 50 ganger x minus x1 pluss y1. Så legg merke til Nå har vi funnet ut ligninger for tangenten. Det var det var vi ville ha. Det var det vi ville ha her. Tangenten her. Nå har vi funnet ligninga for den. Den er minus 2 x1 pluss 50 x minus x1 pluss y1. Men legg merke til at x2 y2 er borte. Hva har skjedd? Jo, vi har satt i det uttrykket, så har vi satt av x2 lik x1 og y2 lik y1. Vi har latt dem gå mot hverandre. Vi har tatt grenseverdien, heter det. Så det må dere gjøre fra det punktet her. Fra denne funksjonen her, så må dere da sette x2 eh, liker x1 inn her, så får dere verdien. Veldig enkelt. Så. Nå har vi i et eller annet punkt. Det var et fryktelig dårlig tangent. Sånn. Så nå kan vi velge hvilket som helst punkt. Men vi ønsker å finne toppunkt. men husk vi er egentlig blinde. Vi, vi, vi ser jo hvor toppunktet er her, men du skal tenke at vi veit ikke hvor det er. Hva er spesielt med toppunkt? Og dette her er fantastisk riktig. Kommer igjen i mange tre, tre kapittel minst. Hvilket Hva er helt spesielt med toppunktet? Jo, hvis du står akkurat på toppunktet, hva er tangenten da? La oss se. Jo, den er jo her, da. Ser Tangent i toppunkt. Det Kunne vært bunnpunkt også, men her er det toppunkt. Hva er spesielt med akkurat den tangenten der? Jo, stigningstallet er Det er flatt! Stigninga er null. Selvfølgelig. Du går ikke lenger opp når du er på toppen. Fundamentalt i enhver optimeringsteori, og det er akkurat det vi holder på med. Vi skal prøve å finne den verdien X som gir oss mest fortjeneste. For å finne det punktet så må vi finne akkurat det punktet hvor tangentens stigningstall er null. For da vet vi at det er helt flatt. Og her har vi tangenten. Det vi ikke vet, er hvilket punkt vi skal være i. Så vi vet at stigningstallet er null. Så Minus 2X1 pluss 50, som er da stigningstallet Sant? Den må være 0. Så Løs den ligninga der, så finner du ut akkurat hva verdien må være. Fantastisk. Vi har funnet et hjelpemiddel for å regne ut toppunkt av grafer ved hjelp av algebra. Så skal du selvfølgelig til slutt konkludere med det sjøl. Konklusjonen er alltid viktig. Var det samme verdi vi fikk som når vi leste av verdien på grafen? Vi leste av x lik 25 Når vi regner ut her, blir det 25, mon tro. Hmm. Muligens. Og da er vi ferdig. Jeg må bare sjekke at lyden er på. Burad.